Hei! I dag så skal vi i samarbeid med Naturkompaniet gå gjennom hvordan man bruker kart og kompass i villmarka. Hvis man skal bevege seg litt utenfor de vanlige oppmerkede løypene og stiene, så er det utrolig viktig å kunne bruke kart og kompasset. Det er kanskje et av de viktigste fagområdene innen friluftsliv, etter min mening. Selv om vi ofte har med oss GPS og mobiltelefon med nedlastet kart og sånt, så kan det gå tom for strøm. Det er jo selvfølgelig supre hjelpemidler, men det er viktig å beherske det grunnleggende med kart og kompass. Der går man garantert aldri tom for strøm. Da skal vi først se litt på startpakka man trenger med kart og kompass. Da trenger man jo selvsagt et kompass, og så trenger man jo et kart som man må vite målestokken på. Vi skal ta litt mer om det senere. Og en tett kartmappe. Her har vi to kompass. Begge vil gjøre jobben. Se, nåla peker mot nord for begge to. Så her går det litt på smak og behag hva man velger å bruke. Jeg foretrekker et langt kompass, for da er det lettere. Du har større rekkevidde på å velge punkt A og punkt B når du skal ta kompasskurs. Så for nå da, så legger vi bort dette kompasset her, og konsentrerer oss om dette her. Og da har vi kompasshuset, som er den oransje delen her, som du kan vri på. Når du vrir på den, så ser du også at gata nedi her også vrir på seg. Den har en pil i ene enden og er rød på den ene siden og sort på den andre. Etter hvert så skal du plassere nåla i gata, og da skal den røde delen av nåla være på den røde delen av gata. Og det som ikke beveger seg så mye her, selv om du beveger på kompasset, det er da kompassnåla, hvor den røde delen peker mot nord, og det er den man kommer til å konsentrere seg om. Når man har satt kompasskursen, så vil man få vandreretningen. Derfor kaller man den delen der gjerne for vandrepila. Det er den retningen man skal gå, uavhengig av hvordan det blir når nåla ligger i gata. Hvis dette hadde vært kompasskursen, så er det den retningen vi skal gå, ikke den veien nåla peker. Det er også noen centimetermål på siden her, og andre målestokker som er tilpasset de forskjellige målestokkene som man som regel finner på kart. Dem bruker vi ikke så ofte. Jeg klarer meg fint med centimeterne. Da har jeg et kart over Østmarka her, som jeg tenkte vi skulle se litt nærmere på. Da er det to ting man bør merke seg. Det er målestokken og ekvidistanse. Målestokken her er 1 til 25 000. Det betyr at 1 cm på kartet her er 25 000 cm i terrenget. Og litt rask hoderegning, så betyr det at 1 cm på kartet her er 250 meter. Og da må man ha 4 cm for å få 1 kilometer, og det gjenspeiler seg ofte i de litt sånn svakere rutene som er med blå streker her. De er 4 cm i størrelse, så hver rute her sånn er 1 kilometer. Det neste vi skal se litt på, det er ekvidistanse, som er 10 meter her. Da kan man gå til disse høydekurvene, som er brune og har litt forskjellig form rundt omkring på kartet. Det er 10 meter i høydeforskjell mellom hver av de strekene på dette kartet her. Så hvis man går fra den streken til den, så er det 10 meter i høyde. Og det betyr, når man skal velge rute, at man ikke vil ha dem veldig tett, sånn som her. Da er det veldig, veldig bratt. Da vil jeg kanskje heller gått dit og gått oppover der sånn, hvor det er litt lenger mellom høydekurvene, og sånn sett flatere. De fleste er nok godt kjent med 1 til 50 000-serien til Kartverket, som jo det er turkart som dekker hele Norge. Der er jo målestokken 1 til 50 000, det vil si 1 cm på kartet, er 500 meter i terrenget. Og avstanden mellom de blå strekene i rutemønstret er 1 kilometer. Der er det verdt å merke seg at ekvidistansen, altså avstanden, den vertikale avstanden mellom høydekurvene, den er 20 meter, og ikke 10 meter, sånn som på Østmarka-kartet her. Hvor er det vi er nå? Vi er her. Skulle vi prøvd å komme oss inn til det der iglekjernet, eller? Der har jeg aldri vært, men det er litt kronglete å komme seg inn der da. Ja. Sikkert bortover der et sted, men det er
Ja, vi kan prøve det. Det ser ut som det ikke er så mange i hvert fall. Så går vi bare, ser det går en sti, men vi går jo bare rett gjennom terrenget her. Ja, klart det. Ja. Ja, nå skal vi ta ut den siste kompasskursen. Nå er vi på vestsiden av Klubbtjern, og så skal vi til Igletjern. Og da er det bare én legg igjen, og så er vi fremme. Det første vi gjør, det er å orientere kartet nord. Sånn at det opp på kartet peker nordover. Da er det lettere. Og vi er ved Klubbtjern der, og så skal vi til Igletjern der. Da legger jeg kanten av kompasset der hvor vi er, og vrir oss inn til Igletjern. Så vrir vi på kompasshuset til strekene i kompasshuset peker oppover, samme retning som rutemønsteret på kartet. Da har vi den der. Og så vrir vi på kompasset til nåla kommer i gata, og da har vi marsjretningen. Så vi skal inn den veien der. Og et lite greit tips da også er jo å huske gradantallet. Nå er vi på ca. 28 grader, så hvis jeg tar kompasset ned i lomma opp igjen, og huset vrir litt på seg, så kan jeg bare sette den tilbake igjen til 28 grader, og så er jeg på riktig kurs. Så gå da. Ja, da skal vi ta et eksempel på hva man kan gjøre når man kommer til den kjente midt i veien-sjøen. Når man går og følger kompasskurs, så kan det jo være kløfter, det kan være vann, hva som helst som kommer imellom. Her sånn så har vi da altså midt i veien-sjøen. Og jeg ser jo på kompasskursen min nå, at jeg skal tvers over her, men den isen her tør ikke jeg å gå på. Det jeg gjør da, er at jeg legger nåla i gata, sikter langs vandrepila, og ser hvor treffer jeg på andre siden. Der vil jeg treffe helt innerst på en snøskavl. Det jeg gjør nå da, er å pakke bort kompasset, så går jeg rundt hele midt i veien-sjøen, til jeg kommer til den snøskavlen, og steller meg der hvor jeg har siktet til nå, og så fortsetter jeg på kompasskurset. Og et annet lite triks som kan være verdt å ta med seg, er hvis man har vært og gått på vidda for eksempel. Du har satt fra deg bilen på veien, og så skal du komme deg tilbake til bilen. Legg kursen en halv kilometer eller kilometer til den ene siden for bilen, for da vet du når du kommer ned til veien, og du ikke ser bilen, så at du skal ta for eksempel til venstre, for bilen er i den retningen. Hvis du sikter deg rett på bilen, og du kommer fram og ikke ser bilen, så vet du ikke om du skal til høyre eller venstre. Da har du spart en del tid. Ja! Det gikk bra. Bra. Ja. Ja, var det også glad for å komme fra da? Ta en ventesjokolade mens venter på at kaffevannet skal bli varmt. Det høres veldig, veldig bra ut. Tale. Nei, hvorfor ha falsk beskjedenhet når man kan ha ekte grådighet? Hvem tar ansvaret for orienteringen hjem igjen da? Vi skal ikke følge stien nå heller, vi må jo... Nei, men jeg skal ta ut kursen på det. Ja, kult.
Det er jo også en grei sak å ha med seg. Det er at den som orienterer har ansvaret. Kan gjerne rådføre seg med de andre i gruppa, men hvis man orienterer feil, det er ikke noe man gjør med vilje, det hjelper ikke å kjefte. Vet du hvor vi er nå, eller? Jeg aner ikke. Jeg vet, altså, vi klarte det bra, ja.